Jeg valgte her å si at nå skal jeg ikke bruke noe digital presentasjon på dette temaet, fordi at på mange måter så det jeg har lyst til å snakke om nå, mitt syn på fremtidens kommune, det tar utgangspunkt i at jeg håper at vi har en fremtidens kommune. Og det sier jeg ikke for å bare lage noe sånn retorisk start. Jeg sier det fordi at jeg dypt bekymret for den bevegelsen som jeg allerede for 10 år siden begynte å se og analysere for min del. Egentlig 15 år siden, og se på hva er det som skjer rundt oss, og hva kommer det til å bety for vårt demokrati, for den sosialdemokratiske tankegangen på måten vårt samfunn er bygget opp. Og det er ingenting som har skjedd de siste 10-15 årene som har gjort meg mindre bekymret i forhold til det som skjer rundt oss. Så noe som gjør meg mindre bekymret, men det jeg ser vi klarer å få til etter hvert. Men det jeg da mener, og så prøver jeg ikke nå å være veldig sånn svulstig, men det jeg tenker på helt sånn konkret. Jeg er halvt amerikansk, tilbringer en jevnlig tid i California. Se hva som skjer der, se hva som skjer hos oss. Litt oversnittlig interessert i tech, selvfølgelig. Men det som da er interessant for meg å se, det er at min analyse, og den begynte for noen år siden, var da at rundt oss nå, så ser vi at vi begynner å få noen enorme amerikanske plattformselskaper, som jo slår inn over, jeg vil si, verden. Vi liker for å tro det verden. På den andre siden så har vi et lite intranett med 1,2 milliarder kinesere som sitter og utvikler ting som vi knapt aner hva egentlig kan få til. Vi begynner jo å se en del av det. Men det jeg satt og begynte å kjenne på allerede da for en del år siden, det er at i midten av disse to så sitter Europa. Og så sitter vi med en digital utfordring der de løsningene vi bruker, de plattformene vi stort sett vender oss mot, det er den amerikanske det jeg kaller for den digitale DNA som ligger i bunn. Skal du ta noen sånne enkle eksempler som Apple Health eller andre ting som kommer, der vi som forbrukere står og på en måte trykker til vårt hjerte disse enormt gøye, spennende nye mulighetene, der jeg som menneske kan klare å analysere mer om meg selv, alle dataene jeg kan liksom putte inn i dette, dataene jeg kan ta med meg fra en fastlege inn til noen andre og så videre. Det er kjempeflott. Det er bare det at dette er basert på igjen, den digitale DNA fra USA, som er basert på overdiagnostisering, overmedisinering, måling av det som du kan gjøre om til dollar. Men dette er ikke kritikk av den amerikanske tankegangen. Jeg forstår en del av det. Jeg har det en del av mitt genetiske DNA kommer fra USA. Jeg skjønner det. Men det strider mot min tanke om vår sosialdemokratiske DNA. Og hvor er da vi hen i dette? Med et DNA som da kommer digitalt ifra Kina, med en helt annen type struktur på hvordan alt skal deles inn mot staten, eller alt skal da måles i dollar. Hvor er sosialdemokratiet? Og så begynte jeg å leke en del med disse perspektivene. Det er veldig interessant hvis jeg da går inn, og så sist jeg sjekket, og det er ikke sikkert et helt riktig tall, men sist jeg sjekket, så jeg da at Apple de hadde ca. 120 000 ansatte. De aller fleste de jobber jo egentlig ikke med utvikling av tech. Dette er jo folk som jobber med distribusjon og salg og butikker og sånn. Men 120 000 ansatte var det jeg fikk opp for en del år siden. Og så ser jeg på norske kommuner. Altså, det er jo over 500 000 kommunalt ansatte. Vi er 4 ganger større enn Apple. Hva i all verden har vi av potensiale hvis vi bare klarer å begynne å tenke mer sammen? Og det fascinerende for meg var jo da at når vi begynte oss fra Bergen å se og erkjenne, det var mange som syntes at det var litt rart når en brautende bergenser sto i Bergen og sa at Bergen er for liten til å løse dette selv. Da begynte folk å skjønne at oi, nå mener Bergen alvor, for nå står ikke de der og bare skryter og sier at vi skal løse hele verden, altså verdensproblemene. Men når vi begynte på en måte å se at den eneste måten vi kan klare å få noe til på, hvis vi skal ha en fremtidens kommune, som ikke i realiteten bare er et underbruk av et eller annet som er utviklet et annet sted, for at innbyggerne er digitale. Det er ikke noe tema vi trenger å bruke tid på engang, for de er langt mer digitale enn det vi er i offentlig sektor nå, og det gapet kommer til å øke. Så var jo spørsmålet, den eneste måten å løse dette på, er at vi må begynne å samarbeide. Og vi må begynne å samarbeide på en helt ny måte. Det var grunnen til at jeg også inn i storbynettverket i KS jobbet for å få etablert Commit i sin tid. Det er grunnen for at vi har gått inn og fått til Digifin som finansieringsordning. Det er å faktisk gå inn og si at vi må gå inn og tørre og dele, og vi er nødt til å gå inn og bruke den delingsøkonomien som ligger i bunn, mener jeg, av norsk sosialdemokrati.
det har vært liksom en sånn bærende element. Det grunnen til at når dere hører min veldig gode kollega Kjetil Aarhus stå og snakke om den Hordalandsmodellen, der vi har gått ifra å samarbeide, ikke bare om å utvikle prosjekter, men å faktisk implementere ting som finnes. For i Norge i dag så har jo det jeg har følt i hvert fall etter jeg kom fra privat sektor inn i offentlig sektor, det jo at vi har vært utrolig opptatt av kretsmesterskap. Var Bergen flinkere enn Askøy? Hadde vi bedre nettsider enn Fjell kommune? Fullstendig uinteressant. Men det det ganske mange kommuner rundt omkring i dette landet som fortsatt driver og snakker om. Og så hvis jeg da skal si at når vi endelig klarer å løfte blikket fra om vi flinkere eller har finere nettsider enn naboene våre, så begynner vi med Bergen å snakke om, ja, men vi før eller etter Stavanger? Det Stavanger eller Bergen som en smart by? Og så sitter jeg og kjenner på at, vet du hva, det jo ikke et kretsmesterskap, eller et regionalt mesterskap, eller et Norgesmesterskap. Vi altså deltakere i et verdensmesterskap, og spørsmålet har vi tenkt å melde oss på, eller skal vi ikke melde oss på? Og hvis vi skal melde oss på, så skal vi toppe laget. Og skal vi toppe laget, så må vi rett og slett tenke akkurat sånn som vi gjør når vi skal lage landslag ellers. Da må vi hente de beste fra Stavanger, og de beste fra Oslo, og de beste fra Gjøvik, og de beste fra ulike steder i dette grisgrendte landet vårt, for rett og slett å begynne å samarbeide. Og jeg synes vi får til mye. Jeg synes når vi får prosjekter som DigiSOS, når vi ser på DigiHelse og en del andre ting som holder på å bare bli rullet ut, så det kjempegøy. Fra Bergens side så var jo den digitalt svar ut. Det var jo en forsøk på, det mulig å lage noe som andre vil bruke? Og så går det fra en god idé som vi trengte, til at nå, jeg vet ikke, det 380 kommuner eller noe sånt som har tatt i bruk nå, etter at KS har gått inn, det 400. Det helt fantastisk. Og så vet jo jeg at det veldig lite bits and bytes i dagens KS, altså KS svar ut, som lik det var da vi laget det. Men tanken var det jobber videre på noe. Det veldig, veldig lite interessant at det kom fra Bergen. Det veldig interessant at mange bruker det. Og det veldig interessant hvis det kan føre til at leverandører i Norge, eller gründer i Norge, kan være med å bruke offentlig sektor. Over 500 000 ansatte i kommunene. Klarer vi å legge til rette for at kreative mennesker i vår organisasjon får en mulighet til å videreutvikle ideer? Og så bredde ut, for det jo det snakker om. Vi må bredde ut det som fungerer. At vi tok i bruk DigiFrid for noen år siden i Bergen, det var kjempegøy. Det synes vi var stas, at vi var liksom først ute med robotteknologi. Men det som var enda mer stas, var at vi med å ta en fergereise ned til Stord kommune, kunne ta og implementere DigiFrid på noen timer i Stord kommune, fordi at de hadde et oppsett som passet. Da begynner det å bli noe. Og hvis du da klarer å gå fra 1 til 2 til 3, og så bredde ut videre, så kan vi kanskje begynne å lage produkter basert på en sosialdemokratisk DNA digitalt, som faktisk er med på å lage tjenestene våre. Og det tror jeg at våre innbyggere forventer av oss. For innbyggerne nå, vi ganske mange av oss egentlig mest opptatt av om klokken vi har på hånden, liksom om det måtte være Fitbit eller Garmin eller hva det måtte være, så vi mest opptatt av oss selv, og vi leverer ut dataene våre. Han israelske historieprofessoren, han Harari, som har skrevet om Sapiens og en del av disse veldig, veldig morsomme bøkene, han har en ny bok ute nå som heter 21 spørsmål for det 21. århundre. Der beskriver han det moderne mennesket som de innfødte som sto på stranden og tok imot konkvistadorene og ga fra seg alt land de hadde for glassperler. Sånn behandler vi dataene våre i dag. Vi sitter i Norge og produserer data og leverer våre data fra oss til amerikanske plattformselskaper som har noe helt annet enn altruisme og sosialdemokrati som DNA i løsningene sine. Det må vi ta på alvor. Derfor har vi også utfordret fra Bergens side Erna og regjeringen på at vi er nødt til å samarbeide mer. Vi må bruke kraften i staten og kraften i kommunal sektor. Hvis vi klarer å samarbeide sånn som vi holder på å få til nå i kommunene, og hvis vi klarer å samarbeide med staten, så klarer vi faktisk å løfte spennende ting. Og noe av det som vi ser skjer utenfor landets grenser, når vi skal se til Danmark for eksempel, det så mye spennende tankegods som naboene våre i Danmark holder på med nå, klarer vi å slå sammen. Så klarer vi kanskje å være med i et verdensmesterskap. Det synes jeg kjempemotiverende. Og det noe av det som gjør at jeg har troen på fremtidens kommune, fortsatt, fordi at det vi ser det at små gode ideer, det merker vi plutselig blomstrer opp. Vi hadde et bittelite sykkel-VM i Bergen for ikke så veldig lenge siden. Det har fått mye oppmerksomhet på grunn av økonomi, det hadde ikke vi i kommunen noe med. Men det vi hadde noe med, det var å drifte et bysamfunn, som i utgangspunktet
skulle stenges ned. Vi skulle drifte en by i 10 dager som egentlig var stengt ned. Det løste vi delvis digitalt, delvis med en kraftfull innovasjon der vi fikk 31 ulike statlige og private og kommunale aktører til å jobbe sammen for å drifte byen. Det arbeidet som var en god idé hos en medarbeider hos meg i beredskap hos oss, førte til 50 000 planleggingstimer, førte til at vi driftet byen bedre enn det noensinne var driftet, og det førte til nå, i ettertid, vi har brukt mye tid på å jobbe med dette her, at nå i løpet av de neste dagene så kommer det frem at fra en stor verdenskongress nettopp, så har nå ISO bestemt seg for at de skal lage en helt ny ISO-standard basert på det arbeidet som er gjort i Bergen. Bergen skal nå lede toppekspertise fra Russland, Kina, USA, Frankrike og hele verden. Det settes ned grupper for å lage en ny standard for at andre land og andre byer i verden skal kunne sertifisere seg som arrangør for store arrangement. Det var en spennende god idé fra en ansatt i Bergen kommunes seksjon for samfunnssikkerhet og beredskap. Og nå, på altså 2-3 år, så blir det en ny internasjonal standard. Beijing ønsker å bruke dette på et lite idrettsarrangement de snart skal ha. Det er kjempegøy. Det er ikke så lite det de skal ha. Men det sier noe om tankegodset. Derfor så ønsker jeg at fremtidens kommune har faktisk en mulighet i seg til å være med i det å skape et sosialdemokratisk DNA utimot det, hvis vi bare får til samarbeidsprosjektene. Så det var min innledning til et ønske om samarbeid i kommunene.